nummer 1. Nå skal vi til leilighet nummer 2. Så får vi se hvordan det går. Leilighet nummer 3. Så vi ser hvordan det går. Kryss fingrene. Ha det! Kommer trikken. Hæ? Nå skal vi på rommet. 16. Wow! Fantastisk! Insert en kart. Nå skal jeg sette inn kortet for Daniel. For han trenger litt lys. Hva skal vi nå? Vi skal se på Liseberg. Liseberg! Jeg må ta et kort litt. Nå er vi på Liseberg! Det er vi! Hei! Nedslippen. Nå skal vi helt på toppen. Nå skal vi ta den kuleste karusellen på Liseberg. Fyra kuponger att åka Helix. Fyra kuponger eller stora på sykeste karusellen ever. Eller vad den här? Nu ska vi ta nedsläppen. Vi ska bli hejsa så sinnsynligt högt upp och bli släppt ned. Jeg dør.